Det må være viktig til Herren gjøre det som en på. At kvinner ikke skulle fralære, eller være hyrer, eller degner, eller eldstar. Skulle ikke fralære. Slipper ikke å tale i møgnøtene. Det er ikke uten grunn, vet du. Slett ikke uten grunn. Og hvis du spør meg, så sørst du grunnene og i skriftene, selv om det gjør seg til. Og i åpenberingen 2. Vi løser det igjen. Jeg har vi møtet der at du løyver, altså kvinnene Jezebel, som kallar seg en profetinne, et fralære. Og et tøla tjenere munner. Det er bare fyrtikkene av foten. Satan frøsta der. Ja. Det er negv minne prinsippfastar. Så rævlig. Altså, det er som gelé. Det er brøta tjonaskapslyfti akkurat som munch. Det er svujja akkurat som munch. Det er ikke utan grunn. Det er ikke utan grunn til det hender. Det er voikar. Det er voikar. Det er mange hjärsta styrke. Det er mange støvfeste. Det er svipt det. Nei, arsmar, tømsmar. Det var ikke. Ikke uttalt. Det er grunnen for hvor Gud valgte seg menn til profeter, og hvor han valgte seg Moses, og hvor lærer seg noen alle menn, apostlene altså. Gud vil ha ordentlige menn. Øysene, jeg studerer, jeg lyser sånne bøker etter hånden, altså, om at her, rundt om Bibelen, tøyere, reformatører, og alle, det er alt menn. Høyla strupan menn. Calvin, John Knox, King James. Alle King James tøyerne var menn. 4,5 mans. Ikke ein kvinna. Ikke ein kvinna. Jeg har heller ikke funnet øyne til øyneste kvinner som er tøyt på Bibelen. Ikke øyne. Det er alt menn. Det kan du bare feise. Det er så. At det kan du øyla om og kalla om hva du vil. Det er sannhet. Ja, det er sannhet. Og Guds år noktar kvinno et fralæra. Eller tilrena myndelag i mann. Hun hever onka myndelag i mannen. Og da jeg sier at her, ta er ikke bare min mening. Jeg er ikke rettelig en mening. Jeg råkner meg ikke av rettelig en mening. Min mening har bare vært min mening. Hva er hun verdt? Hun er ikke verdt. Hva er nyttet til at jeg gjør dere min mening? Jeg gjør dere det som Guds ord sier. Men det er forresten min mening også. Ikke til jeg ved klokskap er kommet her til. Nå til at jeg har en kong. Jesus Kristus. Jeg vet ikke hva han mener om tingene. Jeg har hans bok. King James Bibelen. Det er så mening om tingene. Jeg har folk si at jamen, jeg elsker Jesus og jeg elsker mennesker og det er nok at jeg bare vet hva det er rett, så vil jeg ikke huske om det mer. Ikke kom her og gjøre meg regler eller noe som helst. Det er jo ferdig vekk ved alle disse reglene her. At det er fullstendig avvitenhet. Dumhet, sier det akkurat som det er. Det er det altså. At hångslet skjermen. Du måste tåle at høyre Jesu Kristi på. Og blå vinter om deg. Du hever det ikke i hjertet hvis du ikke tåler høyre deg. Ja, men jeg vet at jeg har hørt det, jeg vil bare ikke si at jeg tog meg ikke, nei, ikke, jeg vil bare elske. Du elsker onkan. Onkan.
Bare det sjølvan. Vi hæsson altså. Og at det suttje er ui ta min flest. Guds ord hever rett. Og om så ødel når i Nesvik sier noe annet, de kan eta lorst. Begge koner og menn eta lorst. Bokstavlig. For en de sier at det som skriver stendur så kunne de eta lorst. Det kan de kunne. Det har vi ikke rett. Vi har alle sånne argumenten, alle sånne bøkene, og ja, nei. Nei, det har vi ikke rett for de sier det som Gud sier. Det er under bå og under Nye testamentet at kvinner skulle halda munn, halda tøgn. Klister for munnen, det er under bå, og at de ikke skulle lære. De slipper ikke fra lære. Tog en som fralærer, han taler for Gud. Han utøver myndeløyga. Og egentlig er det øvut for øynene hver mann som er i ordan og hjertan fra skaparens hånd. Det er øvut, det er han finnes ikke ute innast inne at bukka nakkan og lusta og nikka for en konefolkakjepelse som stender oppe i talar. Nei. Det gjør han ikke. Og da jeg sier konefolkakjepelse, så er det ikke at jeg har vannving for konefolk. Nei. Jeg har vannving for konefolk som blæser seg opp og er utanfor sitt plass. Det har vi vannving for. Jeg setter jo et likvid tegn at han er slukt konefolk. Likvid Satan. Simpelt den. Ja. Tøy er at Guds ord taler så klart med stingene. Og alle studiebibler og bøker du leser og meninger, det fer alt tøy utan det som skriver stendur. Det fer den søvefrøyelige veien, det fer den falkafrøyelige veien, falkalvsfrøyelige veien og alt dette her. Og falkasløyen rundt og nei, tradisjonen vær så her, da. For meg er det nok, det stendur skriva, etter å bøyen i herren. Og Paulus sier, jeg lov ikke kvinner å fralære. Ja, hva gjør han til? Du er dette bøyen i herren. Tøy er det. Bøyen i herren. Og ta der sleppa det, så kommer Satan etter dømen, og han tøler der. Og så er Herren ikke bare 8 møter der, men 2. Det fyrre er at du lovde henne lære. Du skulle omgang ha lovt henne lære. Og nummer 2 er så til at hun kommer til å tåle Jesus Kristi tjenere til at drøve hår. Kvinnan er så nekv til han vøykere. Til vøykere kjer. Nekv til vøykere. Jeg høyre, altså, alle stedene, det var 2 færens hundur, nå har hon vært uttrykk, nå har hon rundt av landen, og nå har hon vært uttrykk atter, for ære fyr og 3 fyr. Det er negv ofte konan som beger uttrykk og som sviker tjonaskapsløftet. Negv ofte Du tar det hjärsta er som gelé. Det er veldig riknar vi, nei, det er mye mer, det føles ikke godt mer. Det er ikke fast hjärsta, det ganger ikke etter prinsippen, det er ikke, det er godt, det skal du gjøre. Det er ikke bare til hvordan du føler det. Jeg fer jo omkring til jøkken nok så tøyer skøyer her som ikke akkurat
føler Herren så størst løya meg, men ta det bare til at nei, jeg kører jo på det som er void. Ja, men jeg er void. Jeg er void. Og akkurat som ta blir man bare stuv over. Og man er lærter, du vet. Det er også akkurat som en røynt, og Herren kan godt røyne en. Prøv en av. Lukka som ta det ikke er alt bare som nevnt. Ta man ikke er sånn en vind vi i seiklene, ta man ikke endelig at du vet føler seg så øyne løydan og alt det her. Men hva gjør man ta? Pakker man ta sekken? Ikke talinger om. Kjenner Herren. Jeg vet at han er her. Det hendte nemlig i sørste vik, og i sørste vik, inn i stovene du. Jeg har ikke kjent Herren som det er nok så lenge tog, du vet det. Ræv vil jeg trøtte til å være livet rettløse. Akkurat som batteri er litt ikke bare at det er så ut asaur. Så hver er du, Jesus? Hver er du? Jeg kjenner ikke omgang det nær, du vet. Men så litt i hånden opp, og så følte jeg han her. Og jeg så han. Jeg sa hva han stod. Og i stoven. Ja. Og han nærmer meg. Han nærmer i hånden, du vet. Og jeg sa hva han stod. Ja. Jeg sier han så igjen, jeg er akkurat samme sted. Og bjertelig, jeg har med hans skikkelse, han er her. Han er her. Så man kan søke at han er uskjønnelig. Han kan lete til høyma seg ved kvørst. Men det er ikke det man lever på. Det er et velsiktende opplevelse. Det er virkelig godt, døylig er det. Men du kører på ting som du vorst. Dette vøyde. Jeg kjenner Guds ord. Jeg vet at jeg gjenker ui hesten her, tingene her. Da gjenker jeg av en. Ja. Guds ord gjør 2 båd i testamentet. Kærløksbøye og et bøye er at kvinnan skal kjenne seg plås. Hun skal ikke slippe fra lære eller tilrenne seg myndløkka. Og mennene skal være kvirre. Og i måneden. Ja. Hun skal ikke lære. Altså fra lære. At det er fullstendig grøyt. Og da God sier at det er sånn året, så er det ikke til at han vannvirer kvinnerne. Slett ikke. Han litter det holdt her opp at han gjør at det til å bo, tog at han elsker møgnøyden. Han vil verja møgnøydene. Han vil verja møgnøydene. Tog er det. Han vil verja møgnøydene fra øynere Evo, som har lurt til Satan. Han vil verja møgnøydene fra øynere Jezabel, som kommer her og smigrer og lukter så vel og smøylest og alt det her, du vet. Ja, gjør seg så, du vet. Og alt det her. Det er det. Sjåan det er det. Sjåan det er det kærlighet ute. Sjåan det er det visdommer i ødelen som Gud sier. Og det er bare visdommer at akta det. Det er alltid visdommer at akta det som Gud sier. Alltid. Det er ångant til visdommer. Altså det er iva ved Guds år og for å fylle noen øren. Det er ångant til visdommer. Ångant til. Det er alltid visdommer å si at Gud er rett. Og i øynene og ødelen. Og det er ångant til heter jeg ber bøyene hvor jeg er akkurat det som Gud sier. Det er ikke heter. Det er kærlighet til Guds og kærlighet til Guds menighet. Det er det. Gjør så vel. Amen. Amen. Amen.